i nærmest start ved Simen Løvli, både mot Sigdal i Volvo, langtak er vel han har. Da 205 Joachim Grønvold i Breine på Sande i Opel. Vi har 215, som i den grønne Opel fortsatt. Ole Christian Eriksen kjører for Team Tandberg, ender på Nedre Hallingdal. Vi har i kommando er Thea Martinsen, Team Rosa i Breine på Drammen i sin Peugeot. Andre ved plassering er Simen Løvli, tredje 205, som er Plassering har til på det startet 205. Det er Joachim Grønvold som ligger på en tredje der med sin Opel Ascona. Vi har 214, Martin Børjesson ifra på en eiker i sine Mazda. Inn i alternativet med Thea Martinsen. Får også med seg testbolsede korsene til Ole Christian Eriksen. Men så kommer langtaket da, med Simen Løvli. Vites korsene. Det er en liten hevnaksjon der og tar igjen og prøver seg. Men da kommer Grønvold på en tredje. Børjesson passerte til på en femte. Det er kamp mellom andre, tredje og fjerdeplass der. Mens Thea Martinsen, Team Rosa, hører bare unger ifra de andre. Vi ser på Løvli, skal inn i alternativ med bremse. Vi ser helt og fint inn der. Klarer du Thea Martinsen? Det klarte du ikke. Thea Martinsen er en ordentlig ringrev i juniorklassen. Kjører meget fort og tøft Thea Martinsen. Thea ble jo nummer 7 her på målløpet i fjor. Vart på Roppemoen og kjørt 21. april og ble nummer 8. Og kjørte vinterløpet på Bjørkelangen i Høland 3. februar og ble nummer 2. Så det er ingen hvem som helst Thea Martinsen, Team Rosa-føreren der. De er ute på siste runde. Har problemer med Tess og Ole Christian Eriksen, som sliter der. Grønvold avslutter i alternativet. Klart ikke å lure noen av de her. Og hit her gikk til Thea Martinsen, Team Rosa. A-plassen gikk til Simen Løvli. Tredjeplassen nå, Joachim Grønvold igjen på Sande. Vi får en fjerde på Mar. Kjempebra kjøring. Ja, ny tid. 231 Nils Arne Hegar i Frennegål til sin Toyota. Nærmest startua, den som stikker i kommando, 206 Jobb i hans, 20 motorsport. Han har med seg Johnny Hansen har med seg 10 poeng han, og vi har 203 på en tredje. Det er ingen ringere enn Thea Martins Team Rosa. Hun har også med seg 10 poeng etter første omgang. På en andre plass ligger Nils-Arne Hegar har med seg 7 poeng, kjører for en tid, så vi har 210 med sammen på en fjerde. Det er Markus Remmøy fra Bø, han har med seg 5 poeng fra første omgang. Og vi avslutter så langt med 207 Sander B. Sørensen. Nore Uvdal i sin BMW-stasjonsvogn har med seg 2 poeng. Men det er Jonny Hansen. Jonny Hansen går i alternativet. Var den ene som tok den her på denne runden. Kommer til passering i kommando. To runder igjen. Jonny Hansen, Neka-pipe. Blant annet som sponsorer på den. Vi har 231, Nils Arne Hegar. En andre Thea Martinsen og Team Rosa. Passerte på tredje. Remme på passerte på fjerde. Og Sørensen. Sander de Vårdal passerte på femte. Med sin BMW. Men Neka-pipe på Jonny Hansen. Han var en øvrig ledelse. Vi har Hegar, som hjerter av Sara, ser vi. Går på taket. Han hjerter av Sara, den godeste Nils Arne Hegar. Jonny Hansen passerer en runde igjen. Foran Nils Arne Hegar. Fjerde,
ved passering 5. Sander RB Sørensen Nord-Uvedal. I en litt tungrodd BMW. Sliter litt med BMW-en sin Sørensen der. Vi ute på siste runde. Og det ser ikke ut at noen kan tru Jonny Hansen. Hadde altså en 10 poeng i første. Thea Martinsen går i alternativen og vil vel klare en annen. Men Jonny Hansen, Turk Motorsport Sande, vi gratulerer med nok en hit-seier. Andre på dagen, annenplassen til Thea Martinsen, tredje til som hjertet av Sara. Og det er Nils Arne Hegar. Av Kåsastul, Brøndal, ifra Bø sin 745, 8 poeng. Vi har 204 Kjetil Lippen Abrahamsen, 40 Bø med 7 poeng. Det var det ikke Vanadåsen 745. Og vi har 208 Kristoffer G. Torgersen fra NMK Sande med pull på 20 poeng. Det den grønne og svarte. Og Elise Brekke fra Kongsberg i sin golf med 5 poeng. Han gikk jo stopp i foregående omgang, men har fått liv i golfen sin igjen. Thea Martinsen, nesten en tverkstånd. Kommer i gang igjen. Ytteren der kom Jenny Lindstrøm Abrahamsen, Heddal Racing. Kifte seg inn på en andre. Torgersen har tredje, prøver seg på inneren og ytteren av Heddal Racing-føreren. Lindstrøm Abrahamsen prøver seg igjen. Og inn i alternativen gikk både Thea Martinsen og vår venn Jenny Lindstrøm Abrahamsen. Passerer på en andre, Kristoffer G. Torgersen, tredje. Lise Brekke passerer på fjerde, og Jan Blasen passerer på en femte. Ja, Martins har fått litt overtak nå på de to kjempera bak. Nå begynner det å se litt i speilene og prøve å holde den andre bak deg. Da begynner det å lette litt for den som er i kommando. Miljøteknikk er i hvert fall en av sponsorene til Kristoffer G. Torgersen. Elise Brekke går i alternativet. I det passerer en runde igjen i kommando Thea Martinsen. Kristoffer G. Torgersen, Elise Brekke passerer på tredje. Vi har 204 tiste liter av brann. Det er på fjerde og femte passerer Jan Blasen. Det går vegen det her, Thea Martinsen. Og så har vel ikke Kristoffer G. Torgersen vært i alternativen. Skal vi se om han klarer å hente deg inn. Bremser seg ned. Ja, det kan holde det. For Kristoffer G. Torgersen har full pott og 30 poeng i dette øyeblikket. Vi gratulerer avplassen ikke Thea Martinsen. Timmer Rosa. Tredjeplassen går til 204 Kjetil Lister.